Vesterålstrålen Sunderøy siger til kai ved Holmøy-rederiet sin nye base i Sortland med 540 tonn torsk, hyse og sei ombord. Båten har vært langt øst i Barentshavet på fiske, men avsluttet turen med flere gode fiskedøgn på strekningen Røst til Tromsøflaket. Her ligger det for tiden mange norske og utenlandske trålere, i tillegg til en tallrik snurrevadflåte litt lenger inn mot land. Alle de fire båtene i Holmøy-rederiet har hatt godt fiske og ventes inn i tur og orden de kommende dagene. Det gode været gjør at også kystflåten har fantastiske forhold for tida. Etter en uværspreget januar kom fisket skikkelig i gang fra sist helg, og aller best har det vært utenfor Senja og Andøya, men med meldinger om stigende fangster også utenfor Bø og Øksnes. Etter hvert har det også kommet meldinger fra Lofoten om at det begynner å komme stadig større mengder skrei i fangstene også der. Så da er det ikke lenger noen tvil om at årets vakreste eventyr er i full gang.